Hello everyone, godt å se deg. Godt å se deg. Klar for en ny vlog, klar for en ny dag. Det er lørdag. Jeg skal på trening klokka ett, nå klokka halv tolv, typ. Skal lage meg litt mat, og så skal jeg tramp resten av dagen. Ja, da kan jeg bare prøve å gjette en gang hva jeg skal drikke, da. En gang. Jeg trenger ikke å være rakettforsker for å skjønne hva jeg lager, da. Ok, så det er en ting jeg alltid bruker å sjekke avisa. Er jo fiskene. Forventningen du har til utfallet av en spesiell sak er antagelig for høye. Prøv å dempe din optimisme noen hakk. Dine forslag og ideer faller på stengrunn i dag. Spar dem derfor litt senere. Nei, jeg skal ikke spare dem til senere. Jeg tror det blir en bra dag, ja. Kom til badet og tenkte sånn. Oi, den så litt lang ut den jeg lugget der. Så bare kløpte av hele driten. Jeg bare sånn, ok. Altså, jeg tok liksom ikke bare litt. Jeg tok liksom alt, da. Nå er det faen meg så mye differens. Ja, helvete. Ja, det blir den mest ujevne luggen nord for Dovre, da. Så det er egentlig bare å gratulere. Jeg skal ikke ha sånn hår. Ja, jeg driter noe håret jeg. Da er trening next. Hadde besøk av en legend fyr som kom inn i rom. Det var fett. Og jeg fikk kastet noen dubs. Så det var god stemning. Bra start på dagen. Nå skal jeg kjøre i 7 minutter, kanskje. Og skal trap som et uvær. Med litt dope sanger. Det er viktig liksom å få opp hypen, da. Og så skal jeg ta meg på en trening. Det blir ikke type styrketrening i dag. Det skal være litt mer sånn bevegelse med litt sånn hinderløyp-typ. Så bare følg med, så blir det artig å vise dere en litt casual trening. Let's go. Jeg kjønner at det er 18,5 grader, og jeg tok på meg jakke. I dag blir det baris. I dag blir det så baris, da. Sjekker da. Jeg var på en lang jaggetur. Ja. Ja, våres lengste. 3 kilometer, kanskje. Nei, 2, kanskje. Ja, du kan kjøre 4. Få litt bedre tida på deg før du kjører 81. Og trykker! Hva skal jeg gjøre nå? Nå er det hinderløype med diverse. Så det blir kult. Det blir bra. Ja, litt koordinasjon og rytme, for det trenger en Sebastian. Det trenger jeg, Sebastian. Perf for litt frisky. Høgt! Høgt! Ja, det hjelper å slå seg på brøstet. Slå seg i ansiktet, gjerne. Karsten Warholm! Hold trykket! Hva mer? Jeg har vært jo utsatt for en før, jeg. Du kan jo være godt. To dvasende medisinbagger. Nei, jeg må nesten ta den. Ja, du er kanskje best, da. Han her er OG. Hæ? Han her er OG. Han har vært med i gamet lenge. Sitter du ut. Ok, da er det medisinball-sykkel, da. Absolutt økt av med et smell. Absolutt økt av med et smell. Å, den her lenge,
Jeg er så lenge nå. Du vet ikke trene når det liksom tenker sand. Jep. Det er bare å kjøre på. Og litt sånn pain i ryggen, egentlig. Kan jeg kanskje leide den oppå? Ja, men det var en sand på ryggen da. Ja, jeg starter på den ikke. Det er sånn som går ut. Det er en medisinball da, så det er jo en grunn til at jeg har fått den navnet. Det er sant. Det er medisin. Herlig. Herlig. Litt lettere til neste gang. Ja. Presset er jo stort av... Jeg tror jeg skal... Klart. Ikke jeg har best av 10, hvis noen klarer flest, eller min. 0-0. Null. Sånn, presset er for stort. Det var det. 7 er siste. Det var 7 siste. Det var litt uflaks. Bra for meg, da. Null. Nei, kom an. Ja da. Tok av stjen. Nei, det var ræva. Det var ræva, altså. Det var 7-4 siste dag, ja. 7-4, 7-5. Det var 7, siste 7, ikke? Ja, gratis. Takk. Det varmer ut, vet du. Det er jo faktisk sydende noen slags. Takk for treninga. Ha det. Det var 2 timer. Mye forskjellig. Bra treninga, altså. Jan Kåre er jo legend. Da har vi fått dunket inn 2 timer her. Så blir det hjem, kanskje ta seg litt mat, og så blir det litt på trampen. Einstapen. Måtte faktisk sette deg i bilen litt, ass. Man får litt knekket etter treninga, men da er det bare å få i seg noe mat. Man skal spise litt middag først. Og så er det bare å komme seg rett på ballen igjen, da. Så nå skal jeg ut på trampen. Klokka er 5, tror jeg. Klokka er 5. Ut på trampen. Bare ta en rolig session. Vi her tar vel alle 5-ran, alle 7-ran, alle 9-ran, kanskje. Ok, starte session med alle 540-an, med Japan. Og så kjører vi alle 7-7-an med Japan. Når vi først er sove boy, så tar jeg prøve alle 9-er nå, med Japan. Let's go! Ja,
liten kjærlighet nummeren. I said it must be full of gold. The party with my Rory is the latest. Ja, da har vi dunket inn 40 minutter cirka. Og det tenker jeg var en grei start for første session. Kjenner litt etter den treningen var på. Klokka 11. La oss ha en epic kveldsesj. Jeg skal ta en liten trampsesj på tampen av lørdagskvelden. Få på noen good songs. Play Bacardi. Wow. Er det fint i kveld, eller? Walk up with my toolie, what they do? Just tell them all to do. Walk up with my toolie, what they do?